Namsen-senteret jobber med hvordan vi kan se hvordan vi kan bruke bygget til å lage utstillinger med temporære utstillinger. Og denne gangen jobber vi med to kunstnere som har tatt for seg Hamsuns diktning på ulike måter. Så vi er jo samlet her for å diskutere hvordan kan vi løse disse to kunstnerne i dette bygget på best mulig måte. Så kunsten er jo forskjellig alltid hvilke lokaler man har det i. Og arkitekturen her på Hamsun-senteret er mye man må ta hensyn til når man skal montere en utstilling. Så det har vært noe vi har syntes vært viktig å tenke på her. Hvordan kan vi bruke dette bygget til kunstutstillingen?